I løpet av 2000 kilometer med campingvogn på kroken, så var vi innom 14 hurtig- og lynladestasjoner. Og på fem av dem så kunne jeg faktisk la vogna være tilkoblet mens vi ladet. Vi brukte en del stasjoner av den typen her, 50 kW ladere, som da står sånn plassert at vogna under enhver omstendighet må kobles fra. Det er jo selvfølgelig motivert av at bilen har ladeporten på venstre flanke bak. Diskusjonen pågår fortsatt, hva er den optimale plasseringen? Det er et åpent spørsmål, men det aller, aller beste er når du kan parallellparkere bilen inntil laderen, og det er plass til å ha vogna bak uten at du forstyrrer noen. På en sjette stasjon burde det vært mulig å la vogna være tilkoblet bilen. Det var på Circle K-stasjonen, den nye i Bamble. Der er det masse uttak, både hurtig- og lynladefart for alle merker og for Tesla. Hos Tesla var det mange uttak ledige, på de andre så var det relativt fullt. Og det var egentlig bare to av dem hvor det var praktisk mulig å ha vogna hengende etter uten å stå i veien for noen. Så da ble det at vogna ble koblet fra. I det minste så får du i hvert fall rutine på det å koble vogna av og på. Og Bagn i Valdres så var det relativt folksomt. Ganske trangt rundt, der var det egentlig litt i overkant, men jeg sjekket med de rundt at det var greit for dem, og fortsatte med mitt ærend og gjorde ferdig ladeøkten uten noe videre problemer. Generelt så kan jeg si at det ideelle er at det er litt mer plass rundt hurtig- og lynladeren, sånn at du kan tillate deg å la en tilhenger campingvogn være tilkoblet. Når det ikke er det, så må du selvfølgelig koble fra og sette den et annet sted, mens ladingen pågår. Men først og fremst er det viktig at du slipper å rygge inn, sånn som her, eller kjøre inn til hurtig- eller lynladeren for å få tak i ladekabelen. Et litt kreativt eksempel på det fikk vi på Hosianity på Skei i Jølster, der det faktisk gikk an å kjøre inn på baksiden av lynladerne for å stå der med vogna tilkoblet. Det gjorde at det ble en litt hyggeligere pause enn det ellers ville ha blitt. Men generelt sett på denne turen så var det nok Ionity stasjon på Dal som var den aller beste. Det kunne Circle K i Bamble også ha vært hvis de hadde hatt litt flere uttak med litt mer plass rundt. Men på Dal så skal det veldig mye til at vogn eller stor tilhenger kommer i konflikt med andre kunder som skal lade, eller som lader allerede. Så kan jeg legge til at nøkkelen til suksess på Skei og Ionity var jo at de har en fleksibel kabelløsning som er langt bedre enn den vi ser her. Den her er fast, som betyr at du rett og slett må komme deg helt inntil, mens Ionitys kabler kan du dreie rundt, og sånn sett mulig å få det inn med bak lynladeren og lade på måten som vi gjorde der. På den ganske trange lynladestasjonen til Ionity på Elverum, Circle K-stasjonen der, så var det uvanlig nok malt på asfalten. Det er jo ofte dekorert sånn som her, men der sto det også. På den ene siden sto det ladekø, og på den andre siden sto det vaskekø. Men akkurat helt hvordan man skulle bruke det og utnytte det, det framstod litt uklart. Så bedre køorganisering, og særlig når du kommer med noe ekstra. Vi hadde jo over et vogntog på 12 meter her. Bedre køorganisering, det vil tvinge seg fram, fordi vi så en del underveis som ikke var helt optimalt. I Røldal kom den klart dårligste Ionity-opplevelsen. Ikke bare er stasjonen trang, sånn at campingvogna måtte parkeres nedi høgget, det vil si rett bak verkstedet på energistasjonen. Men da vi fikk parkert bilen inntil fjerde og siste punktet som var ledig, så viste det seg fort at det var i ustand. Og ikke nok med det, men andre kunder på stasjonen slet med å få betalt for ladingen via app. Så det tok sin tid, og da tenkte jeg som så at da får vi hjelpe til litt og få det her til å skje. Og etter det så fikk vi de 80% vi ville ha for å komme oss over Haukeli og til Hovden i Setesdal. Så ville tilfelligheten ha det til at det var BKK og Recharge som ble mest benyttet. Vi var innom et av sommerens mest busy veikryss, nemlig Fossbergom kommunesenteret i Lom. Der er det jo veldig mye mennesker på en sommerdag. På Lom så måtte vogna selvfølgelig kobles fra og parkeres et annet sted, for det er så busy at der kan du egentlig bare glemme å sette den i nærheten av BKK-stasjonen, for der er rett og slett så trangt. Det ble ikke mer enn en drøy halvtime venting på oss. Det var egentlig det verste vi opplevde på turen. Dagen før så besøkte jeg også BKK da på Fagernes, og det fungerte veldig mye bedre uten vogna, mens jeg handlet, ladet litt og ut igjen. Helt perfekt, uten noe ekstra ventetid. På Tinghusplassen på Voss, der var det naturligvis veldig travelt, og det er ganske trangt der også. Der er det ingen god idé å komme med en stor tilhenger eller campingvogn, så den var da satt på campingplassen og sånn sett ut av syne. Masse uttak, men jeg tok det ene 50 kW uttak som var ledig,
och stod där mens vi spiste. Men det illustrerar vad efterfrågan gör med trafiken på en station i sommarmånaderna. Men hos Recharge så var det dessvärre sån att det var flera hurtigladdare som inte virket då vi kom. Det skedde både på Hovden i Setesdal och i Arendal och särskilt kritiskt då när det är mycket trafik och bara ett par uttag per station. Så är det också en del ganska vanvittiga felmeldinger som du kan få på en sån skärm som det här. Genom en årrekke så körde jag Tesla privat närmast i 7 år och sånt sett så blev det en ganska rar erfaring i sommar och inte bruka deras superlastationer. Generellt sett så var det ofta ledig uttag hos dem, men stationen jag uppsökte där var det mycket trafik. En annan ting är att många av de stationerna också har lavere effekt, sån som denna 50 kW, väldigt många av dem längs vägnätet och det betyder också att laddökten tar längre tid när du först får kopplat till. Så ska det sägas då att en av de recharge stationerna ligger samman med Tesla på Byggland i Setesdal. Det är en praktfull belägenhet och där borde vi egentligen tagit på oss badebuksa och hoppa rätt i Bygglandsfjord, men vi nöjde oss med en is mens bilen laddade upp. I den settingen så är det förnuftigt att nämna att lad när du kan, inte bara när du må. Där måtte vi inte, men det var fint väder och god stämning så vi tog en stopp för att fylla på lite så vi kunde spara lite tid senare. Utnytt ladepauserna. Ett problem underveis är att folk fickler mycket med apper och SMS för att få betalt för ladeökten sin. Det är onödigt. Inte minst för vi har en jättebra ladebricka som än så länge intill det är plug and play och kortbetalning på stationen runt förbi, den är enkel. Den håller du föran stationen och för att starta ladeökten och du brukar den igen när du ska stoppa. Väldigt enkelt och tar väldigt kort tid. Husk bara att denna bricken vår, den må du registrera hos alla operatörerna i appen deras. Lägg in betalningskort så är det väldigt enkelt att få gjort upp för de ladeökten du tar längs vägen. Och när du har gjort den registreringen som är mycket mer komfortabel i kökenbordet än ute på en laddstation i regnvær som på Elverum där jag hjälpte en kar med att få registrerat brickan i appen. När det är gjort så är det bara att köra på. De andra videorna från turen som är producerat underveis, de finner du både på Facebook-sida, på Instagram-kontot vår och på YouTube.